Første gang Andre Glien møtte Åge Sogns gammeldansorkester var i et hæla i taket program, og det vart musikalsk kjærleik med det samme. Og etter at jeg begynte å spille i lag, er det blitt mye heider og ære. I fjor vann de Titanafestivalen, i år Nordisk Mesterskap i Rangseter i Sverige. Og det er ettertrakta. Her er de i hovedstaden for å få fart på danseglade i Gudbrandsdalslaget.